Kronprinsesse Märtas båre blir ført fra det kongelige slott til Oslo domkirke. Tidligere adjutanter hos kronprinsparet danner æresvakt rundt båren. Først i følge går kronprins Olav og prins Harald, prins Aksel av Danmark, prins Carl Bernadotte av Sverige og skipsreder Erling Lorentzen, kong Fredrik av Danmark, kong Gustav Adolf av Sverige og kong Baudouin av Belgia, Islands president Asgeirsson, hertugen av Gloste og prins Jean av Luxemburg, prins Georg av Danmark, grev Flemming av Rosenborg og hoffjegermester Karsten Skjold. Kong Håkon og de kongelige damer følger prosesjonen i biler. Oslo domkirke var fylt av representanter for fremmede stater, for vår egen statsmakt og private og offentlige institusjoner under sørgehøytiden. Biskop Johannes Smemo talte ved bisettelsen. I Faderens og Sønnens og den hellige ånds navn. Amen. Tusener av norske kvinner og menn minnes den dagen for 25 år siden, da kronprinsesse Märtas klare, sterke ja lød i denne kirken og gjennom kringkastingen utover hele Norges land. Det var vel det første ordet fra henne som på denne måten ble hørt av hele vårt folk. Derfor ble det så fylt av dyp mening. Vi kjente hvordan vi hadde lov til å ta det som hennes hjertes ja, ikke bare til hennes høye brudgom, men også til hennes nye folk og fedreland. Slik var kronprinsesse Märta. Et Guds ja, en Guds gledesgave til vår kronprins, til kongen og hans hus, og til hele Norge. Fra domkirken gikk ferden igjen gjennom gatene til slottskirken på Akershus.
är du kommen. Till jord skall du blive. Av jorden skall du igen uppstå. Lovet vär Gud och vår Herres Jesu Kristi Fader, han som efter sin store miskunn har genfött oss till ett levande hopp vid Jesu Kristi uppståndelse fra de döde. Herren välsigne dig och bevare dig. Herren la sitt ansikt lyse över dig och vär dig nådig. Herren löfte sitt åsyn på dig och ge dig fred. Amen. Så sänkes båren och gravfärden är en. Kronprinsesse Märta är stett till vile på Akershus slott.